Drømmen min er jo å bli female rapper. Jo, jo, men... Ja, sier men du deg, Kyrie? Jeg er veldig god på å rappe. Ja. I got some skeletons in my closet. I don't know if no one knows it. So before they throw me inside my coffin and close it, I'm unexposed. I take you back to 73. Altså... Det der var en audition. Nå sa du... Vet du hva Kyrie gjorde meg nå? Ja. Sånn. And I am tearing... Nei, men jeg kom igjen.